puste rolig, dypt og jevnt med magen din. Fra denne stunden vil jeg bare snakke direkte til deg hvis jeg tar deg på skuldra. Bare hvis jeg tar deg på skuldra vil jeg snakke direkte til deg, og du vil ikke distrahere deg. Klar over at dere er ikke lenger på TG på Hamar. Jeg skal ta dere med på reise dypt inn i fantasien deres. Når musikken starter, blir dere klar over at dere er med i en kumelkekonkurranse om 20 000 kroner, og dere vil melke kua som en gal, for dere vil ha de 20 000 kronene, så melk den kua nå! Melk nå, fortere, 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 det er kjempebra! Melk nå, fortere, fortere, mens jeg går og prater til dere nå, så melker dere fortere, fortere, fortere. Så melk nå, fortere, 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 det er kjempebra! Kjempebra! Her er en favorittis til deg. Sug og slikk på den. Det blir varmere og varmere igjen. Så varmt nå at isen begynner å smelte. Pass på så ikke du griser på det. Isen begynner å smelte. Det renner nedover. Pass på så ikke dere griser på klærne. Pass på så ikke dere griser på dere. Det er så varmt enn isen smelter. Og når jeg teller til tre nå, så kommer dere til den sjokkerende overraskelsen og finner ut at isen blir dobbelt så stor. Der ble isen dobbelt så stor. Men du fortsetter og nyter den isen, for det er så varmt. Denne kronen som er i første premien, og dere rir fortere, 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 fortere. Og når nærmer dere et hinder, et hopp, så 1, 2, 3, hopp! Og rir fortere, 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 kjempebra. Pisk med tøylene, pisk med tøylene! Dere rir nå fortere, fortere, pisk med tøylene, pisk med tøylene!